Havet er fullt av hemmeligheter. Det finnes mange steder på havbunnen der det aldri har vært mennesker. Og det er lengre ned til de dypeste stedene i havet enn det er opp til de aller høyeste fjelltoppene på land. Og nede i havet lever det så mye rart. Haier og seler og blekksprut og brennmaneter. Og blåhval. Visste du det? At vi lever samtidig som det største dyret som noen gang har vært til. Blåhvalen er til og med større enn dinosaurene. Tenk på det, at av alle millionene av år det har vært liv på jorda, så lever blåhvalen akkurat samtidig som deg og meg. Det er flaks for oss. Men kanskje ikke så flaks for blåhvalen. For allerede da besteforeldrene dine var små, hadde menneskene fanget nesten alle blåhvalene som fantes i havet. Det var like før den ble helt utryddet. Heldigvis ble det forbudt å jakte på blåhval, og nå lever det litt flere av dem i havet. Men selv om det ikke er lov å jakte på blåhval lenger, er den ikke helt trygg. For vi mennesker forsøpler og forurenser havet. Det går utover de som lever der nede i havdypet, men også oss selv. For mennesker er avhengige av havet for at vi skal kunne leve godt på land. Derfor må vi ta vare på havet og bare ta passe mye av det vi trenger, så vi sparer litt til siden. Og en gang kan barna dine og tippoldebarna dine få vokse opp på samme planet som det største dyret som noen gang har levd.